Tyvärr, tror ikke finnes starv. De bøyene har de fleste av oss sikkert finnes bare ene og flere for. Og det er ikke de bøyene man ikke, og man gjør seg sin nevslien, sin vånbråten, og det er ok. Og det teker kanskje en dag, kanskje på 2, så har man kanskje en snitt til å få sin feedback på samrøvene. Eller kanskje på en veien telefonen ringer til færre avslag, så husker du, jeg gjerne ha sin feedback på det. Det kan godt være at du kan få noen brukelig år via venner fra arbeidsgjøren om hva det kunne ikke du gjør det sinne mer på 7 år, eller hva det er som gjør det om andre i hverandre, og om det kanskje kunne gjøre det noe god råd til en kommende samråd. Men du må ikke etter deg selv om du har og orsker til det feedback just nå. Et annet som eisen i halte kan gjøre god mening til hvis man er veldig en samrøve, og man ikke fikk starve, og man lykker som spåler samrøvene i jøkken i høtten og hukser, hva er akkur spurninger, hva er akkur svær, hva er akkur som hukser, at det var kanskje ikke det aller beste, så er sånn, jeg fikk ikke alle sagt det, jeg var tydelig om det som jeg vil si. Da kan det ofte, man kan bruke det så det avslag til at man faktisk ber for å finne noen detaljer, noen smalloter, så det som man nesten før når man kommer til samrøve, husker, nå har vi akkurat som en greier svær. Og ofte kan det være ordentlig godt å spørre vi kanskje en vimman, en vinkone, megankjøser, eller noe annet du har litt om hvordan setningene kunde bli for finere sinter. Og jeg halte at bare jeg minner det selv at alt den tog du kom til samrøve, så var det helt sikkert jeg har ting som var ordentlig gå, og her flere, altså nesten alle folk jeg kjenner her finnes jeg avslag bare en og flere for, og det er ikke nylig, men man bør vannbråten. Og husker bare at fyrlasetten så det etnas eisne at du får just det starve som du har yngst deg. Så det kan være sintran knoss over kvart, men det skal nok etnas aller best i etna.